Vi ser hvem har sagt spørsmål her. Hva du hadde spørsmål? Ja. Du har laget et sånt lengdekonvertering. Du kan forandre det på meg, vet du. Ja da. Se her, nå virker det. Men hvis du skriver noe der nå, ja. Det er sånn skjer da. Det går fint. Sånn virker det nå. Ja, men det som var feil her, det var at på en eller annen måte, se på den. Det stod en lockt. Ja. Men den er låst, får ikke sette verdier. Ja, men tingen var det at hvis du skriver noe i komboboksen, sånn at da blir jo verdien endret på knappen. Ja. Det er det jeg egentlig lurer på. Hvordan du får det til å ikke, sånn at du kan redigere inn i boksene. Altså, ja, vi kan ta det etterpå vi to da, men før jeg tenker på, vil du redigere inn i boksen? Nei, hvis du skriver noe her nå. Bare skriv noe da. Ja, jeg skriver K. Ja, men hvis du skriver for eksempel A, sted, eller skriver noe tull. Ja, tull. Ja. Da ser jeg bra videre til neste. Da endres knappen. Ja, du vil ikke akseptere tull, du. Nei. Nei. Da går du på... Se, vi går der, vi går på design view, vi går hit, og så ser vi limit list, yes. Ja. Får du feil, Mari? Så du styrer vel sånn som du vil ha det også. Sånn, du får den feilmeldingen i 100 år frem i tiden. Det er herlig å si den seg etter hvert. Du kan bare velge en kilometer. Ok. Da har vi drevet med global oppvarming. Nå skal vi gå til noe mer matematisk. Vi skal se på Fibonacci-tall. Det har jeg et Sydes beskrivelse, for det er så enkelt. Fibonacci, han definerte en tallsekvens som så sånn ut. Det er hvert tall er summen av de to foregående. 1 pluss 2 er 3. 3 pluss 5 er 8. 5 pluss 8 er 13. 8 pluss 13 er 21. Og 4. Jeg vet ikke hva vi skal bruke det til. Men nå skal vi lage et lite program som genererer den talsekvensen. Og siden talsekvensen er uendelig, så må vi ha en måte å stoppe det på. Så vi oppgir et makstall, og så genererer sekvensen opp til det. Her er formelen. F av n er f av n minus 1 pluss f av n minus 2. Og fordi dere ikke har mye matte, så ser det her kryptisk ut. Men det betyr bare at f av 4, for eksempel, 1, 2, 3, 4, er f av 3, 1, pluss f av 2, som er 1. Så her står det at 1 pluss 1 er 2. Så det er den generelle formelen. Startverdi, f 0 er 0, f 1 er 1. Så vi skal da generere fra 2 og 7. Det har mange anvendelser, men vi skal ikke bry oss om det. Så vi har en formel, vi kan skrive den opp på tavlen, så vi husker den. Og den sier at det er tall, f av n er lik det foregående, pluss det før det igjen. Og at f av 0 er 0, og f av 1 er lik. Det her skal vi klare å lage uten problemer. Ja. Vi har jo ferdig program her da.
var jo feil fra aksessen. Hvor er aksessen din? Der er aksessen. Vi skal ha en new form. Create. Form design. Og her har vi, vi har noe data inn, og vi har det makstallet. Vi skal generere sekvensen opp til makstall, og da må vi ha et tallfelt, og det er det. Opp til. Vi gjør det her. Så stor felt. Hva skal vi kalle det? Text max. Okay, da har vi de dataene vi trenger, så må vi ha en knapp. Sett inn en knapp her. Cancel. Generate. Yes. Og vi skulle vi bare ha en, vi kan jo kalle den noe fornuftig. Comf. Vi har en event og en klikk. Da skal vi gjøre det her. Ok. Da sier vi, ja, vi må ha noen dimmer her. Og det her er heltall. F, 0. S. Men de kan bli store, så de kan skrive long her da. Så vi har god plass. Store tall. F1 S long. F2 S. Ja. Det lå en versjon ute på nettet som er litt annet enn i dag nå. Men den her er enklere. Ok. Formel, den er grei. Den står der. F0 er lik 0. F1 er lik 1. Ja. Ja, vi kan ha... Vi skal lage en evig løpgreie nå, sant? Du, while... Det er F2 vi skal regne ut. Det er mindre enn textbox. Du, den, vet du, det er feil. Du, sånn. Og hva er F2? F2, den er lik F1 pluss F0. Og så må vi lage det vi har gjort. Da gjør jeg det enkelt her. Vi kan selvfølgelig lage profil sånn som vi gjorde i sted, men det gidder ikke vi her. Dim, sekvens, er string. Jeg vil lage din string de resultatene. Ok, kanskje stringen ut her er litt blank? Nei. For vi har fått de to første tallene. Det er 0,1. Så kanskje et anførselstegn der også. Så, der. Så de to første tallene i sekvensen er lagt inn. 0 og 1. Nå skal vi regne ut det tredje, og det er F2. Og da ser vi at sekvensen sekvens pluss vi har et komma her veldig billig måtte gjøre på, altså. Ok, vi setter F0 til 0, F1 til 1. Vi sier at startsekvensen vår er to tall 0 og 1. Så regner vi ut F2 og legger F2 inn i sekvensen, og så glipper vi rundt. Ser det her tilforlatelig ut?
Du frister på hodet, det er helt rett. Hva mangler jeg her? Nei, F1, F0, det burde bli det samme. Ja. Så her vil F0 og F1 være 0 og 1. Og den F2 vil det alltid bli 1. Men her vil gå i evig løkke. Kommer aldri til målet. Vi må gjøre noe her. Vi må sette den nye verdien til F0. Men da, hva skal vi sette den til? Fn. Fn? Nei, men søker jo ikke verst. Og F1 skal få verdi F2. Så, spørsmålet dere trenger meg. Nå ser det mer tilforlatelig ut. Da kan vi gå ut og kjøre det. Hvis den går evig ut nå. Vi vet ikke hvor mange går egentlig. Det er litt spennende å se da. Ja, men vi må fortsette og fortsette, eller? Niks. Hvorfor ikke jeg må sette det? Jo, fordi at, se her. Den flytter en lemmer til etter. Jeg lager ned kodene, kanskje. Ja, det er designet. Det her. Det er et godt spørsmål, og ofte vil jeg finne på å gå i evig lyttes til programmene her. Men, F2 får ny verdi der hele tiden. Ok, vi kan se hva som skjer. Det er at vi kan sette en sånn F9. Nei, ikke der. Der. Så går vi tilbake igjen. Og så kjører vi det her en gang til. F2 er nå 0. Vi skal generere opp til 100. F2 er nå lik 1, som er 0. 1 pluss 0. Vi legger det inn i sekvensen. F0 blir 1. F1 blir 1. 1-1. Neste gang. F2 er nå lik fortsatt 1. Og nå er F2 lik 1. Det er tiden. 1 pluss 1. Veldig avansert der. 1 pluss 1 er 2. Så hva vi kan få til med datamaskiner. Så nå øker F2 som før siden vi natt oppe. Det var en liten sånn skjønnhetsting her. Jeg sa at vi skulle generere opp til 100, og her genererer vi til 144. Men er ikke det fordi at du er lavere til bunnen, men du går den over? Ja, den første lavere så på nå. Hvis vi ikke liker det, kan vi flytte litt på regnestykket her. For vi kan først legge F2 inn i sekvensen, og så kan vi regne ut etterpå. Hvis vi gjør sånn, så må jeg gi F2 en startverdi her da. Det er litt dumt, da får jeg regnet ut en verdi for mye da. Kanskje du gir en startverdi at det blir F0 pluss F1 hele tiden? Ja, men altså, hvis jeg sier at han gikk 1, så får jeg dessverre generert 1 for mye, sånn som det gjør det. Så her kan vi fikse det som blir. Men vi kan ta 89 sammen. Det blir bra det da. Det blir 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8. Så nå stoppet han, fordi at jeg sjekker før jeg legger inn den gamle verdien. Jeg regner ut etter jeg har lagt inn verdien her. Så han ligger 1 bak den innleggen. Hva er det som er spesielt her? Vi opererer med litt flere variabler. Og her må vi holde selvfølgelig tunge bein til munnen. Men vi har jo egentlig tatt de formlene her.
å flytte formene herfra rett til hit. F0 er lik 0, fikk vi fra formene. F1 er lik 1, fikk vi fra formene. Da jukset vi litt her da. Så ser vi her, F2 er det summen av de to forrige, så må vi oppdatere de. Så greit, vi er egentlig å flytte formelen fra matematikk og over til i litt sånn en programmeringstriks. Så kan vi teste. Så ser vi, oi, vi glemte det, sånn. Vi gjorde det, vi testet. Så det programmet ligger på nett, omtrent sånn. Jeg tror jeg gjorde litt variant av denne nettversjonen, som jeg programmerer da i romark i all stillhet. Den tar altså den gamle versjonen min, som ligger på nett. Den går for over 100, over makstallet. Men det er galt at det er en detalj, så det, som vi så var lett å fikse det som jeg ikke vil ha det. Så. Det er den enkle versjonen. Spørsmål? Og sånn generelt, når du lager et program, hvordan er det ser ut når du er helt ferdig? Er det en liten? Altså, du går inn i Access og bruker det, eller har du, blir det et eget program til slutt? Ja, det er jo et isig godt spørsmål. Jeg kan gi brukerne den versjonen her. Et Access-bord. ACCDB. Akkurat så jeg legger det på nettet, dere kan bruke det. Riktig, kan... Eller jeg kan kompilere den, og lage en kompilert versjon. Det går litt kjappere den kompilerte versjonen. Du kan ikke gjøre endringer. Av og til så vil jeg ikke at brukeren skal gjøre endringer. Så nå har jeg aldri gjort det her. I den formen for Access. Men du går på, ja, database-verktøy. Og så ikke den, ikke basic. Nei, jeg har ikke gjort, så finner jeg ikke den her. Nå som vet kan vi lage, kanskje ikke det mulige her heller. Jeg skal gå på file. Det var kanskje lurt. For å se den på der. Ha den her der. Nei, her får du... Nei, vi må... Bare litt på form. Ja, vi må gå litt lenger ned. File. Se den publer. Ned. Fortsett. Hvor henne? Bare fortsett lenger ned. Gå lenger ned. Ja. Enda lenger ned. Under print. Der. En del. Print? En del. Se den publer. Det her, ja. Nei, jeg antar at det er, altså det er, du får ikke løsninger her heller. Du kan nok lage en sånn package, der du kan fortelle hva slags rettigheter brukerne skal ha. Jeg tror du kan bare bruke make ACCDB her. Hva sa du? Make ACCDB, det er under advanced. Åja, den ja. Riktig, den. Tusen takk, så her ser dere hva kan det enn jeg. Det er akkurat den jeg ville ha. Ok, og så saves. Må jeg lage noe til da. Da tikk en DE på slutten, sånn.
Yes. Og nå vil jeg gjerne gå i Design View. Kan han lov? Men det får ikke lov til det. Ok. Så det var riktig det du sa. Dette har vi fått en låst versjon. Noen ganger så har jeg lyst til å gi låste versjoner til brukerne, slik at de ikke kan endre på koden. Men hvis jeg stoler på brukerne mine, så er det veldig kjekt å gi dem den versjonen som de arbeider med. Og som jeg sa, hvis det skjer en feil, så sier de det er en feil i programmet, så er et øyeblikk, så fikser jeg det. For da kan jeg fikse i deres versjon. Hvis jeg hadde min egen versjon, så kunne jeg fikse i min versjon. Men de har jo alle dataene i sin. Så måtte jeg flytte dataene fra deres versjon over i min, fikse det og legge dataene tilbake. Men vi skal ikke styre så mye med det. Det er liksom neste skritt når dere lager et stort software-selskap og skal begynne å utvikle programmer og selge til allmennheten. Da kan det bli et problem. Men inntil det, for det, vi stopper kurset rett før det, derfor skal vi heller gjøre det på en enkel måte. Vi bare presenterer den ACC-versjonen som du kan endre. Du er fremdeles avhengig av Access-instrumentet? Ja, vi er avhengig av at Office Parking Access Runtime er installert. Hvis du er Java, så er du avhengig av at Java Virtual Machine er installert. Så alle programspråk krever kanskje et runtime-system i bunn som må ligge der. Min erfaring er at Access er veldig egnet for mindre bedrifter. Men som sagt, hvis jeg skulle lage program bare for DNB, som alle kunder jeg skulle bruke, ville jeg aldri bruke Access. Ja, jeg kunne heller bruke Access, men da ville jeg ligge ting på nett, sant? Jeg slipper du installering rundt omkring. Men for alle de bedriftene som jobber med, det at de bruker disse versjonene, så er det veldig kjekt at de har samme versjon. Veldig kjekt at jeg kan gå inn og endre i deres. Det eneste er at det ligger litt, selv den 2003-versjonen i brukeraksess har en del sikkerhet. Blant annet, før fikk du lov å endre på koden selv mens folk brukte programmet. Det var utrolig genialt, jeg hadde si fem brukere, så ringte de og sa «Du, ikke bruk denne dataregistreringsmodulen nå, for nå fikser jeg på den». Og det gikk kjempebra. Så jeg endret det på den mens de satt og brukte resten av systemet, og så trykte de «Save», og så kunne de bruke den også. Men nå er det sånn at jeg får ikke lov å endre hvis det er den eneste bruker inne i programmet. Det er selvfølgelig det sikreste, men det sikreste også tungbind. Så den gamle løsningen var egentlig enda bedre, enda mer fleksibel. Den DE-versjonen er litt mer kompakt. Vi kan gå ut til høyre her, så ser vi. Den bør være litt, nå er det et lite program. Ja, du ser den er på 360 kW, den andre på 340 kW. Hvilket ikke betyr noe, men forskjellen er at denne her går også litt fortere. Det har ikke noen betydning, men forskjellen er at brukeren kan ikke endre her. Klart at det er litt riske å gi brukeren tilgang til koden. De kan finne på å gjøre gale ting. Men, så pleier jeg å si, hvis brukeren vil gjøre gale ting, så kan de gjøre veldig mye. De kan trekke ut strømmen til serveren. Du kan ikke programmere deg under det. Så du må egentlig gå ut for at brukeren er på din side. At de er vennlig sinne. Så veldig mye sikkerhet det går på sånn, og datasikkerhet er veldig, veldig viktig, beskytte det her mot ondsinte brukere. Hvis du har ondsinte folk på organisasjonen din, så kan de gjøre utrolig mye ugangelig uten selv om du har veldig mye kontroll på software. De kan som sagt ta skru gjennom skru på serverne, de kan takke pluggen til serverne, de kan gjøre veldig mye på det. Så i små bedrifter så er det her aldri noe. Da har vi 5 minutter igjen, og jeg tenker å snakke om det programmet vi skal snakke om på onsdag. Priser, det er interessant. Aftenposten hadde i gang en artikkel, 10-doblet utbetaling av barnetrygd fra 1970 til 1990. Flott kurve. Jeg ga et svar og sa 10-doblet pris på Aftenposten fra 1970 til 1990. 1970 går til Aftenposten 1 kroner, 1990 går til 10 kroner.
Har Aftenposten blitt 10 ganger så dyrt? Har utbetalingen til barnetrygden økt 10 ganger? Nei. Her er det snakk om en drøy prisstigning vi hadde på 70-80-tallet. Så når man skal sammenligne priser over tid, jeg kan gjerne si i dag, og denne mobiltelefonen her koster 2000 på Elkjøp og 2005 på Clas Ohlson, eller på Expert, sammenligne priser i samme tid. Men vi kan ikke si, oi, de var så billige i gamle dager, sant? Vi fikk jo et brød for en krone. Så over tid må vi indeksjustere priser. Og da finnes det sånn offisiell prisindeks. Det man gjør, det er sentralbanken eller Statistisk sentralbyrå og andre, tar en pakke av priser, og så sammenligner de over tid.